Hei alle sammen, velkommen til siste del om grenseverdier. Og vi skal se på en rasjonal funksjon som består av to polynomer i nevneren og telleren, og se hva det som skjer med grenseverdien dersom x går mot pluss u-endel. Så denne funksjonen er x i andre pluss en del på 3x i andre minus 2x minus en, og jeg skal vise to metoder for å finne grenseverdien. En som blir brukt i boka, og en som jeg mener er enklere til å bruke. Dersom x går mot pluss uendelig, og jeg erstatter x med et veldig stort tall, får jeg pluss uendelig i telleren del på pluss uendelig i nevneren. Så det er noe som ikke er definert. Så da, hvordan gjør vi det? Så, hva er det de gjør i boka? I boka skal de dele nevneren og teller med høyeste grad for x-ledd. Og det er x i andre. Så de gjør at grenseverdien til denne funksjonen, det er det samme som grenseverdien når x går mot pluss eller uendelig. Av x i andre del på x i andre, pluss en del på x i andre. Så jeg deler telleren og nevneren med ledd som er høyeste grad for x, og det er x i andre. Og jeg må dele med samme, selvfølgelig, verdien i telleren og nevneren. Så jeg skal også dele med x i andre i nevneren. Så det blir 3x i andre del på x i andre. Minus 2x delt på x i andre, minus 1 delt på x i andre. Da jeg fortsetter. Det blir det samme som grenseverdien når x går mot uendelig av. Så x i andre delt på x i andre, det er 1. Og 1 delt på x i andre, det er fremdeles 1 delt på x i andre. Og så får jeg 3x i andre delt på x i andre, det er 3. Minus 2x delt på x i andre, det blir det samme som minus 2 delt på x, og minus 1 delt på x i andre. Og når x går mot uendelig, så går n delt på x i andre mot 0, så jeg trenger ikke å skrive mer dette. Så det er det samme som n pluss 0, del på 3, minus 0, fordi 2 del på x, vi skal få noe som er nesten 0, og minus 0. Så vi får en tredjedel. Nå, hvordan kan vi gjøre dette enklere? Det jeg kan si at grenseverdien til x i andre pluss 1 delt på 3x i andre minus 2x minus 1, når x går mot uendelig, telleren pluss 1 i telleren er ikke noe å si når x blir veldig stort. Så jeg kan fjerne pluss 1 i telleren, fordi når x blir veldig stort, pluss 1 er veldig ubetydelig i forhold til x i andre. Og det samme, minus 2x og minus 1 i forhold til 3x i andre, de er ubetydelig når x går mot pluss uendelig. Så da får vi dette. Så når x går mot pluss uendelig minus uendelig, eller i dette tilfellet pluss uendelig, så beholder vi det leddet med det høyeste grad for x, fordi de andre er ubetydelige når x blir veldig stort. Ok? Og når jeg har gjort det, jeg kan forkorte med x i andre i telleren og nevneren. Og da jeg får at dette det er det samme som grenseverdien når x går mot uendelig av en tredjedel, som er en konstant, det vil si at grenseverdien når x går mot
uendelig, det skal være en tredjedel. Og vi får samme svar. Så vi skal bruke tre oppgaver for å anvende det vi har lært. Og jeg skal bruke den metoden som er litt kortere. Så når x går mot pluss uendelig, så 2x i andre pluss 1 går mot 2x i andre. Jeg kan fjerne pluss 1 fordi pluss 1 er ubetydelig i forhold til 2x i andre når x blir veldig stort. Og det samme, minus 3x pluss 1 er ubetydelig i forhold til 4x i andre når x blir veldig stort. Så jeg beholder leddene i tallerkenevnen som er høyeste grad for x. Og da kan jeg fortsette med x i andre i tallerkenevnen, og da får jeg grense, det er det samme som grenseverdien til 2 delt på 4 når x går mot pluss uendelig, og det er det jeg må skrive her og der, og da blir det det samme som en av. Ok, neste eksempel bruker samme måte. Så grenseverdien når x går mot uendelig av x pluss 1 delt på 2x i andre pluss 2x er det samme som grenseverdien når x går mot uendelig av x fordi pluss 1 er ubetydelig del på 2x i andre, fordi 2x er ubetydelig i forhold til 2x i andre. Jeg kan dele med x i tallerkenevnen. Da får jeg det samme som grenseverdien av 1 del på 2x, når x går mot uendelig. Og da blir det selvfølgelig 0. Neste. Og den siste før jeg skal oppsummere litt. Grenseverdien når x går mot uendelig av 2x i andre pluss 2x delt på x pluss 1. Jeg kan se med en gang at vi kan faktorisere nevneren og telleren. Så da jeg gjør det. Så det blir det samme som grenseverdien når x går mot uendelig av 2x ganger x pluss 1 delt på x pluss 1. Og da jeg kan forkorte med x pluss 1 som faktor. Og da jeg får som grenseverdien når x går mot uendelig av 2x. Og selvfølgelig det blir pluss uendelig. Jeg kan også bruke den metoden jeg har lært til dere. Det er å skrive at dette det er det samme som grenseverdien når x går mot uendelig av 2x i andre. Fordi 2x er ubetydelig i forhold til 2x i andre når x blir veldig stort. Del på x, fordi pluss 1 er ubetydelig i forhold til x, når x blir veldig stort. Da vi kan forkorte med x i tallerkenevnen. Da får vi det samme som grenseverdien når x går mot uendelig av 2x, og det er det vi hadde funnet oppe, og det var pluss uendelig. Oppsummering. Dersom du har en funksjon som er en polynom, så er grenseverdien til funksjonen når x går mot a er lik f av a. Grenseverdien til den polynom når x går mot pluss uendelig, den er pluss uendelig dersom a er positivt. Og grenseverdien til polynomet når x går mot pluss uendelig er minus uendelig dersom a er negativt. Jeg skal ikke gjøre i forhold til når x er minus uendelig. Det blir ikke så mer komplisert, men jeg tenker at det er nok med det. Så dersom funksjonen fx er lik ex, så grenseverdien til denne funksjonen når x går mot pluss uendelig, det er pluss uendelig. Og grenseverdien til denne funksjonen når x går mot minus uendelig, det er det samme som grenseverdien til 1 delt på e minus x opphøyd i minus x, e opphøyd i minus x, når x går mot minus uendelig. Og da
Hvis E opphører i minus 6 når x går mot minus 21 deli, dette blir et veldig stort positivt tall. Og når vi deler selvfølgelig det, vi deler 1 med dette tallet, så får vi 0. Så grenseverdien er 0. Ok? Så grenseverdien til ex når x går mot pluss uendelig er pluss uendelig, og grenseverdien til ex når x går mot minus uendelig, det er 0. Ok, så det var det vi hadde. Det er 5 deler for grenseverdien, men det er veldig viktig å gå gjennom alle disse. Ok, takk for meg.